Her skal vi finne ekstremalpunktet og symmetriaksen til denne grafen. Og poenget med denne oppgaven er å forstå hva ekstremalpunkt og symmetriakser er. Og for å friske opp hukommelsen litt grann om en parabel ser slik ut, er ekstremalpunktet dette laveste punktet her, altså dette bunnpunktet her, i en oppadgående åpen parabel. Og hvis parabelen åpner seg nedover på denne måten, er ekstremalpunktet dette toppunktet her, det maksimale punktet. Og symmetriaksen er linjen som vi kan speile parabelen rundt, og den er symmetrisk. Dette er altså symmetriaksen. Og dette er et speilbilde av venstre side av parabelen langs symmetriaksen. Og det samme gjelder selvsagt om parabelen åpner seg nedover. En veldig klar indikasjon på om parabelen åpner seg oppover eller nedover, finner du ved å se på koeffisienten. Her er koeffisienten i det kvadratiske uttrykket positiv, og her er den negativ. Men dette kommer vi til å se på nærmere i detalj, så da begynner vi. Vi har også en veldig kjapp måte å finne ekstremalpunktet på, men denne formelen sier ingenting om hvordan, så det tar vi på slutten av denne videoen. Så sitter du der på en matteprøve, har du et ekstra våpen i bakhånd for å finne svaret kjapt. Men først gjør vi det på den fullstendige og intuitive måten. Nå ser vi hvordan vi finner enten toppunktet eller bunnpunktet til denne parabelen. Og den beste måten å gjøre det på er å fullføre kvadraten. Kan virke litt uvant dette, men vi tar det steg for steg. Vi kan omskrive dette som y er lik, vel, vi kan faktisk faktorisere ut minus 2. Er lik minus 2 ganger x i andre minus 4x minus 4. Skriver minus 4 her. Og her fullfører vi kvadraten. Nå tar vi og uttrykker dette i parentes som summen av et perfekt kvadrat og et eller annet tall her. Vi har x i andre minus 4x. For at dette skulle bli et perfekt kvadrat, måtte dette firetallet her være positivt. Var dette pluss 4, ville dette være et perfekt kvadrat. Ville vært x minus 2 i andre. Vi har 4, og som sagt trenger vi halvparten av dette tallet, uansett hva det er, og halvparten av minus 4 er minus 2. Vi kvadrerer. Det der gir oss et positivt firetall, men vi kan jo ikke bare sånn uten videre legge til 4 på den ene siden av ligningen. Enten adderer vi 4 på den andre siden også, ellers må vi subtrahere 4. Så her er ligningen uforandret. Vi la til 4, og så trakk vi fra 4. Vi la 0 til dette uttrykket her, så vi endret det ikke, men dette tillater oss å uttrykke denne delen her som et perfekt kvadrat. X i andre minus 4x pluss 4 er x minus 2 i andre, er x minus 2 i andre. Og så har vi dette negative 2-tallet her foran, som multipliserer alt sammen. Og minus 4 minus negativ 4 er minus 8, slik. Da har vi y er lik minus 2 ganger alt dette, så nå kan vi distribuere det negative 2-tallet en gang til. Y er lik minus 2 ganger x minus 2 i andre. Og så minus 2 ganger minus 8 er pluss 16. Dette var en algebraisk omorganisering av ligningen, som gir oss muligheten til å finne toppunktet eller bunnpunktet for denne ligningen. Vi utforsker dette litt mer. Kvantiteten her, x minus 2 i andre, når vi kvadrerer noe, blir det alltid en positiv verdi. Dette her er altså alltid positivt, men det multipliseres med et negativt tall. Så i store trekk, en positiv verdi multiplisert med en negativ verdi blir alltid en negativ verdi. Og jo mer positiv denne verdien er når den multipliseres med en negativ verdi, dess mer negativ blir hele uttrykket. Så nå ser vi at dette blir en nedadgående åpen parabel. Vi har en negativ koeffisient her. Og ekstremalpunktet til denne nedadgående åpne parabelen defineres når dette uttrykket her er så lavt som mulig.
Blir det større, blir det multiplisert med et negativt tall, og så subtraheres det fra 16. Så hvis dette uttrykket her er 0, da har vi den maksimale verdien av y som er 16. Men hvordan får vi denne x-en til å bli 0? Vel, for å få x minus 2 til å bli lik 0, vi kan like gjerne bare gjøre det. X minus 2 er lik 0 når x er lik 2. Så når x er lik 2, blir dette uttrykket likt 0. 0 ganger et negativt tall, alt blir 0, og da er y lik 16. Dette er ekstremalpunktet, altså det maksimale punktet. Vi rasjonaliserte oss gjennom dette ved å se på algebraen og fant at den høyeste verdien dette kan oppnå er 16. Når x beveger seg vekk fra 2 i enten positiv eller negativ retning, blir kvantiteten her, som i utgangspunktet kan være negativ eller positiv, men når vi så kvadrerer den, blir den positiv. Og når vi multipliserer den med negativ 2, blir den negativ og subtraheres fra 16. Så ekstremalpunktet her er x er lik 2. Forresten, la oss si at hver av disse enhetene her er 2, så dette er 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Og ekstremalpunktet er her. Dette er det absolutte maksimale punktet for denne parabelen. Og symmetriaksen kommer til å gå langs x er lik 2-linjen langs den vertikale linjen x er lik 2. Dette blir symmetriaksen. Og for å stilne nysgjerrigheten, la oss se på noen andre punkter. Vi vil jo kunne plotte dette. For eksempel, hva skjer om x skulle være lik 0? Ja, den er enkel. Når x er lik 0, da er y lik 8. Så når x er lik 0, har vi 2, 4, 6, 8. Det er der. Dette er en symmetriakse. Og hvis x er lik 3, er y fortsatt lik 8. Denne parabelen er veldig bratt og smal, ser omtrent slik ut, hvor dette er ekstremalpunktet. Som sagt var dette den langsomme og intuitive måten å løse problemet på. Vi kikker på det raske knepet jeg nevnte tidligere. For å finne ekstremalpunktet har vi en formel vi kan bruke for å derivere det, presis samme prosess, men formelen for ekstremalpunktet, eller x-verdien for ekstremalpunktet eller symmetriaksen, er x er lik negativ b over 2a. Vi kan bruke dette, vel vitende om at det er en tankeløs måte å bruke formelen på. Ok, så vi bruker det tankeløst. Hva er b her? X er negativ b over 2a. B er her 8. 8 over 2 ganger a. A er her negativ 2. 2 ganger negativ 2. Så hva blir dette lik? Det er negativ 8 over negativ 2 som er lik 2. Som er det samme som vi resonnerte oss frem til. Og når x er lik 2, er y lik 16. Samme resultat, det er 2, 16.